Han kommer jo til å dø i Afghanistan. Dø i Afghanistan? Ja, det kan vel ikke vi som flyselskap forholde oss til? Gi meg den telefonen, mener du det? Well, I could offer you a complimentary sandwich. Tror ikke man kan si farge. Hva skal jeg si da? Han med farge.